Okay, velkommen tilbake til videoen om oss. Og nå vi på det skopet rundt, andre episode. Og forrige episode var en krig med verpaler rundt meg, men det går bra. Okay, nå, sorry. Akkurat nå jeg ikke spesielt oppi her. Nå må jeg komme inn der, jeg spørsmålet. Han hører sin gimme, da. Og så da lytter det her. Det er 1, 2, 3, noob. Noob hacker. Hei. Jeg vet hvor gummen er. Jeg vet hvor gummen er. Jeg vet hvor gummen er. Jeg er så gumm. 5 potioner. Det går bra. Da tar jeg 15 potioner, for jeg husker. Ja. Jeg kjøpte den imellom, så den er klart. Det er Gladiator og Onyx. Så jeg skal starte med Oddish. Bare KO'en her. Alle men, så ja, vi kan dritt. Bra vel, vi starter med Gorgon inn i gymmen. Den der, feil vei. Hvorfor gikk jeg dette huset? Nå er det rotet der min. Jeg vet ikke engang hvem vei det er. Å, shit, hva er det? Hvor kunne jeg ikke gå gjennom der? Nei, jeg likte å blokere. Det er bare 3. Jeg kan snurrsnyke om av de 3. Ja, det kan du bare komme til å ta begge etter springene. Det er begge sett som har lukt ut. Wow, det er 3 episode. Vi ser med din episode. Men tror jeg at når vi er ferdige å komme oss ut av mountainen, så skal vi slutte. Hva er det? Nei, jeg trenger ikke noe hjelp. Har du noen Onyx? Ren Jadur. Er det noen Jadur? Jadur. Hva er det? Jeg vet ikke hvordan jeg mener meg, den er så enkel. Jeg vet ikke hva er alt. Crit you! Wow! Hvor skjedde det derfra, og jeg fikk livet helt opp igjen? Din alders, min alders, du trenger å være på level 16. Okay,
kan jeg få så mange levde jeg vil. Ja, for å gå lenge bjørnen. Hva hvis det det beste? Det beste. Og der gjør du land her. Og den her onikkommende. Men det hjelper. Det så dumt at ikke faktisk blokk har arret sitt påkommer. Jeg har ikke sett at de er mystiske la onikk. Hvis jeg så en starling. Nå kan jeg gjøre noe mix. Nå er neste Pokémon. Det er monstre. Ville. Bare drep den absorb. Det kan vi ikke ordne et Kevin med absorb. Jeg må en onyse meg om. Og hva er det normal Pokémon over spillet? Jeg kan ikke finne å se siden sin exact volume wild. Men nå er det vinnet da. Og for jeg vet ikke hvordan vi har vinnet. Og nå kunne jeg ha et headbutt til alle på mitt team. Headbutt er et sterkt move, må jeg si. Brokski. Nå får jeg hebbet akkurat jeg trenger. Gå på, tips. Men vi klarte oss sammen. Vi kom på første episode. Men episode 3, det vet jeg. Hvordan er vi allerede 8 episoder, og der er den lille skoen til blå. Bare jeg liker blåsnoser. Å, dere er gøy. Før vi går ut på litt her. Ting må jeg gjøre. What else? Jeg kan ikke gjøre det. Hallo, pikachu. Det lille kunne gjøre noe der borte. Vi kunne ikke slattre bare et sånt. Jeg vil ikke bli fanget.
Wow. Are they the team then? I brought you. Would I do send you? Oh, yeah, really champ will die close to me. Yeah, really champ will die close to me. Anybody will die. Så ser jag just level dina kokon är på level 11. Det har fått nyre masse. Level så hon måste ju klara. Jeg klarer ikke å se noen. Ok, nå sier jeg. Den er jo masse. Mener du? Jeg ser... Det fikk ikke vært. Jeg slår opp fulgen som... Men dette her er derfor jeg brukte bortfor. Det er hvorfor jeg ikke har en randomizer. Nå må jeg sitte inn til Pikachu. Det er så mange. Jeg kan ikke bare ha to Pokemon i Pikachu og aldri skrive en slags Pokemon eller denne. Det er ikke noe sånn. Bro, den gjør så masse liv. Det er så masse slag. Tønnesjokk, kanskje gjør, ja. Det var ikke masse. Åh, paralyzed! Jeg tenkte ikke bare, hvorfor skulle jeg ikke lært å gjøre tunnen min headbutt? Leechil! Er du selv? Det er en dobbeltkikker, det er en så kjent ting jeg har på tiden takket nå. Ja! Ja! Nei, det er ingenting. Jeg får et paralyze, det er bare ikke å se! Ok, nå skal jeg ta Big Boss, ok? Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss. Ok, nå er faktisk bare, nå er det skummelt. Akkurat nå må jeg gå inn til den veggen. Ta en. Nå er det på Anders. Ok, nå trenger vi å sende inn her og håper endelig vi får bedre oss, helt sånn dukker unna. Ja! Ja, nei. Men nå må den få en rump tilbake i livet. Se på nå til å ta opp Big Boy. I'm Astrid! Yeah, I'm Astrid. John. Exceed. Pikachu, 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 Pikachu. Det er en tøff spørsmål på tida. I'm a Gario. Drep. Jeg må drepe deg.
40, that's been 40. Først var det noe med meg også. Så hadde jeg hadde... Ikke mer bra, hva er så annen? Han blir aldri så. Jeg er en aldri. For å lære min pappa måneder. Og for i hvert fall. Og masse penger for jeg. Jeg må få etter penger. Og kan jeg få lære min pappa måneder. Hebbet. Jeg må lære min ålderskjedde. Hebbet. Jeg må lære min pikachu-hebbet. Jeg vet hvem folk om... Jeg vet hvem mor jeg skal ta bort. Trenger ikke tail whip. Hva mente jeg på? På tail whip? Jeg trenger ikke tail whip. Og så trenger jeg... Hvorfor vil mange på mine ecstatic move? Det er ikke noe skrev snakke om. Det er ikke noe skrev der. Og så der, for at folk kunne bare gå rett inn til det er ikke noe skrev. Det er ikke noe skrev. Hvorfor er det 25 langt unna? Hvis det er 23, hvor er 24? Og det er 21. Jeg vet... Vent. Så da en silent. Det er... Jeg kan... Hvis vi får surfen... Jeg tror vi faktisk får surfen. For eksempel... Der, eller der. Skal prøve å komme bort til... Vent, hvem ble alt der? Er ikke det rock to noen? Jep, det er rock to noen. Mange noen! Så ser vi om noen, så er det på fire. Fire... Så der hvor vi må kjempe mot Misty! Og så vil jeg vente. Vi skal gå ned til soldatetter. Heller vil jeg skal gå rundt til Route 10. Vent. Rock Tunnel. Åh, jeg vet henne. Først må vi gå ned. Hit. Der hvor vi, ja. Vi må kjempe mot vår andre gym, så klart. Vent. Heller er det. Det her. Så må vi kjøpe mot andre gym, så får vi vår secret light-up-teknikk. Så kan vi gå tilbake opp der. Og så må vi gå opp her. Og så går vi tilbake, så går vi til Route 9, og så Route 10. Så Route 10, der vi kan lyse opp. Så power plant. Vi får en ny encounter på power plant. Der kommer vi til tredje plugga. Akkurat det jeg ville. Åh, jeg holdt på å knekke disse lovene. Og dusj.
skal ditt om skal. Men skulle ikke jeg starte med min Pikachu? Hva? Åh, mye, mye mindre. Men det ble level. Level 6, jeg på level 10. Det var 1 minutter. Jeg får noen titte. Kun en titte. På to to på dine kor. Kona på tata. Kona på tata. Stenna på jord. Kona på tata. Åh, ikke dekket. Oh my gosh. Nå har de for hvert fall blitt opp litt. Pikachu, da må du få potion. Potion, Pikachu, Pikachu, du må slette potion. Pikachu, what's up, guys? What growth? You're booking? I take you last turn. The bitch is growth. You're a dumb boy. I'm just gonna go ahead and not hopefully out. Holy moly! Jeg falt ut av stolen min. Headbutt. Var det kvitt? Var det kvitt? Så var det kvitt for meg. Men aldri! Det er ikke vært så kult. Nå ser jeg på skjermen dere ser akkurat nå. Hello there, baby. Baby. Så får vi nøyre, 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 nøyre. Så vent til øyven der oppe, så jeg vet hvordan jeg kom til. Jeg har vært fort ut i den bokmannen min her. Oi, oi! Hva? Jeg vil komme inn i kampen. Hvis jeg ikke blir så skummel. Spiro. Det ting vi kan ta? Som det 23 minutter. Jeg prøvde å bruke headbutt. Boom! Så det gjør. Exeggator. Altså, men akkurat nå er episode hvert 4 minutter. Jente med syns. Og
Og så hvorfor har vi ikke fått en ny kamera da? Bye bye. Jeg tror vi skal slutte faktisk episoden på lagtønneren, for den er tråket var noe veldig, veldig lang. Episoden var veldig bra, altså. Hva gjør jeg? Åh, jeg går inn på ut. Ok, nå er det hvertfall fire pønnbåter igjen. I'm chicken bone, okay? I'm a chicken. And then run. I'm gonna run. I like it better for this little bit. I'm very, very good. On the gym. Hele mapp er strøm. Det er så stort. 6 millioner av mine tro. Oh baby, you're getting wrecked. Så da pikachu med headbutton. Nå må pikachu ha litt hendbutton. Drepte jeg den? Åh, få nærme. Fire skjønner vi sånn. Pikk. Wow. Så effektiv! Det er til deg glorious! This place is glorious! Oh my gosh! I'm just gonna KO that later, right? What? Kikis in the room or something. I can't even list on it. Jeg sitter 40 penger, brød. Jeg har en beast, brød. Hvor er det godt? Bam! Det var en towel. Ikke så pisig for meg, da. Åh, bygd meg. Jeg må jo... Wow! Hvor? Hva er det? Hvor er det, Sancho? Jeg vet ikke om det var på meg. Sancho! Det er også jeg elsker kjent for, liksom. Jeg er kjempegod i hvert. Åh, nice! Dritt nice. Åh, det er litt kjære at du får tips. Og kan det si at faktisk jeg prøver å gjøre det samme som folk, for jeg er veldig fan. Ers, du gjør det, så takk. Hvorfor? Åh, jeg er så kjøk! Oh my god, jeg må gjøre så mange følger. Jeg må gjøre så mye særlig. Bøk. Sancho! You're gonna follow me, Sancho. I love you. Just follow me. Follow me. You're with me now, Sancho. Actually, I can get two of you for sure first. Oh my gosh. Come, Sancho. Thank you.
dubbelhoppet. Nei. B. Så kommer ikke headbutt, ok? Dubbelhoppet! Haja! Breaking through the April door is flying rocket ship. Hvor lang den to? Brød. 33 minutter inn. Og vi kan tro det på level 11. Men jeg kan audition da. Jeg prøver to ting til å få så mange level 1. Det første er utviklingen på. Men andre trenger i hvert fall noe på level 16. For å level 15. Så jeg kan gå inn i MS Junior. Men det blir de andre toga. Det var ikke det. Jeg fikk det her på en video. Nå var den. Nå er jeg kjekke. Å nei, jeg kan ikke se. Helt med sluttet på solen. Skutt. Nå vet vi ikke hvor det er. Rattet. Jeg tror du er attackeren min for headbutt.
Bruh. Jeg vet at dette her en veldig fort nå, og sier... Do I quit? Please say that you'll quit. Wow. Pikachu. Ingen dreper ting. Du quitter. Wow, wow. Hva slags mimo? Kan jeg bare si hvem jeg tenker hva det er? Ja, jeg aner hva jeg tenker hva det er. Mismus. Hva gjør du? Hva gjør dere? Jeg er ikke ferdig med personen. Den! Det går bra. Jeg er ikke ferdig med personen. Ok, etterpå så vi har begynt å spise og komme etterpå da. Hva? Det var en sånn som Lyne hørte en lyne. Jeg synes denne episoden kan være 40 episoder. Primary. Hva? Jeg kan ikke prøve. Jeg tror ikke om. Jeg må spise sånn mat ut av henne. Ok, nå kommer ikke episoden å være sånn. Filmen er Pokémon i real life. Ok, alt sammen. Og sammen, dette her kan vi få slutt episode, alt sammen. Ha det.